kaker, men så sier baker Harepus. Hei, bakegutt! Er du der? Ja, mister, her er jeg. I dag kan du bake pepperkaker, så skal jeg stå i butikken og selge brød. Skal jeg bake pepperkaker? Ja. Ja, men da må du vise meg hvordan jeg skal gjøre det, for jeg har aldri bakt pepperkaker før. Det skal du få lære. Det er ingen sak å bake pepperkaker, for vi har en egen pepperkakebakesang. Når du bare lærer deg den, og gjør alt slik som det står i pepperkakebakesangen, så blir det pepperkaker. Hvordan er den sangen da? Jo, nå skal du få høre. Når en pepperkakebaker baker pepperkakekaker, tar han først en stekegryte og en kilo margarin. Opp i gryta smelter smørret, og det neste han må gjøre er å røre sammen smørret og en kilo med farin. Farin er det samme som sukker, det. Ja, jeg vet det. Og med smør og sukker skummer tar man 8 eggeplommer som man rører ut i gryta med en kilo vetemjøl. Og til slutt i gryta slipper man en liten tese pepper, og så rører man omkring og tømmer deigen på ei fjøl. Sånn er det. Da er det ingen sak. Etterpå kjevler du deigen så flat som en pannekake. Så flat som en pannekake. Så tar du mann- og koneformer og lager mann- og konekaker. Mann- og koneformer, og lager mann- og konekaker. Og legger dem på kakebrettet, og steker dem i stekeovnen. Og legger dem på kakebrettet, og steker dem i stekeovnen. Det er utmerket. Gå i gang. Det er i gang. Jeg går utmerket. Ingen sak å bake pepperkaker, når man bare har en god pepperkakebakersang. Altså, når en pepperkakebaker baker pepperkakekaker, tar han først en stekegryte og en kilo margarin. Opp i gryta smelter smørret, og det neste han må gjøre er å røre sammen smørret og en teskje med farin. Var det ikke en teskje det var da? Jo, det var da visst det. Og med smør og sukker skummer tar man 8 eggeplommer som man rører ut i gryta med en kilo vetemjøl. Og til slutt i gryta slipper man til slutt en kilo pepper. Hatsje! Og så rører man omkring. Hatsje! Og tømmer deigen på ei fjøl. Hatsje! Det var da fælt, da. Så elte jeg deigen så flat som en pannekake. Så lager jeg mann- og konekaker. Og legger dem på kakebrettet. Og steker dem i stekerovnen. Og så steker kakene helt av seg selv, og jeg kan sette meg ned og gjøre ingenting.